En kunstgressmatte på Kringsjå i Oslo er Frida sitt ultimate fristed. På fotballarenaen har 17-åringen kun gode erfaringer. Men sånn er det ikke nødvendigvis for utøvere andre steder. Man hører jo historier om liksom herretrenere som ser litt ekstra på noen spillere, eller ser på rumpa når de tøyer og varmer opp. Og det er jo ubehagelig. NRK har gjennomført en anonym spørreundersøkelse blant over 500 aktive ungdomsutøvere fra Oslo og Viken. Hvis vi overfører resultatet til en fotballkamp, vil det se slik ut. To av spillerne på banen har opplevd seksuell trakassering eller overgrep fra en tillitsperson i fotballen. I de fleste tilfellene er det treneren som har utsatt utøverne for dette. Ja, det er helt uholdbart. Seksuell trakassering og overgrep er forbudt. Det skal ikke skje. Men det er bra at disse tallene kommer fram, og at det blir en debatt av dette her. Og så lover jeg å følge opp politisk. Kultur- og likestillingsministeren mener samtidig det er viktig at idretten selv prioriterer denne typen arbeid. Vi kan alltid ha bedre rutiner, men rutinene på ditt område har blitt mye, mye bedre siste året. Vi har blant annet fått på plass en påtalenemnd, vi har fått etiske leveregler for hele norsk idrett, og i år så blir det rullet ut et varslingssystem for hele norsk idrett som gjør det lettere for alle idrettslag å både motta og håndtere varslingssaken. Frem til de voksne kommer enda mer på banen, mener Lynjenta det er viktig at unge utøvere blir lyttet til. Jeg tenker også det er viktig at om jenter sier ifra, og gutter for så vidt, sier ifra om at de har blitt seksuelt trakassert, ikke nødvendigvis en sånn veldig alvorlig sak, men at det blir tatt på alvor, da.